Mr. Dutch. Er han snekker, det Mr. Dutch. Ja, så men Magnar, Jan Tore, Bjørn og Kjell, Marianne og Bjørge er opp og stell. Dutchen og gjengen gjør så godt de kan, og hvis det går ille så drikker de vannvann. Big Mr. Dutch, er han dritings? Big Mr. Dutch, ja, så men Magnar, du får bare rulle I gang med den rullingen di. Da vil jeg, Madsen. Jeg setter den I gang. Jan Tore, vi får få ned den stripemaskinen ned på bakken. Det greie, sjef. Nu vel, mens Magnar ruller med sitt, så kan jeg alltid gjøre allting klart. Hans André, når Magnar ferdig med veien, så kan du bare begynne å male. Det der kommer til å bli moro, sant? Og moro skal han få. Hallo, bygningskontrollen. Og hallo, fru, hva det de vil? Ja, ja. Skjønner. Ok. Jeg kommer innom en gang, jeg. Det der skal gå så fort som fot I bøtta. Det betyr det går fort. Vi snakkes. Adjø. Karer, jeg må hjelpe en kjæring med et gjerde som har krepert. Det tar ikke lang tid. I stiller opp I, Berntsen. Vi bakom et blokk. Jeg skal holde vakt, Berntsen. Så slipper noe å gå gærent. Det et stor sommerinvasjon på vei mot landet! Vi må evakuere, snarrest! En invasjon? Akkurat som en Walking Dead! Skjønner meg der! Skjønner meg for nå, du! Hva det du sier? Åh, nei! Dette kommer til å bli en skikkelig rotetasøl! Jeg kommer nok til å få kjent for dette, men... Jeg må etter ham! Og tusen! Hvorfor kjører Hans André så fort på det her viset? Å, helvete! Jeg vet precis hva jeg måtte gjøre. Jeg ringer Berntsen. Sånn, fruen! Stakittet ferdig. Takk skal du ha, Berntsen! Jeg ville ha fått helt øya hvis jeg hadde hatt det der I høl I gjerde hele dagen. Et øyeblikk, du. Hallo, bygningskontrollen. Åh, det deg igjen? Du, hva sa du nå? Snakk norsk da, din svenske faen! Jeg skjønner ikke hva du sier. Ok, hvis du sier det, så. Vi kommer oss og går med en gang, så ikke tenk noe mer på det. Jeg nødt til å stikke, frue. En traktor har vist gått på kjerk ut på landet. Bare fly av gårde, du verdsen. Alt på stell. Magnar, stanna! Snabbt, efter den traktoren! Det skal bli her, Måne. Jeg setter I gang. Vi må skynde oss, Jan Tore. Ellers så kommer hele landsbygd til å være fin av hvite striper. Å, herre min halsfake! Hvorfor slår du ikke? Den er for bra for meg, men jeg skal bare få meg opp. Så, nå jeg på toppen. Hør I hånden! Oi, sånn! Jeg mistet! Hahahaha!
herre min verdehatt. For et jævla rot. Stripemaskina? Det var til vi feil bensjen I Sverger. Jeg fikk høre det var en sånn innovasjon på vei mot landet, så jeg måtte flytte vekk. Men hvordan og okken den kom på meg, det vet jeg sammen lite. Jeg tror du har sett alt for mye på walking dead I det siste, Mats André. Men hvis det ikke var en sånn innovasjon, hva det da? Den skratten. Ursäkta. Okej, du som skrattar I busken. Kom ut, annars skjuter jag dig. Väl nu, varför gjorde du det, din jävla fågelsköldskrämmare? Vem jag väl? Nej, jag är skyldig jag. Men vi hörde den latteren din bak den där busken där tre gånger. Va? Vad fan, tepperfisken. Grejt jag gjorde det. Jag ville bara lägga lite grann en morro. Det är inte direkt roligt att skoja med zombie-invasioner. Eller hur, människa? Riktigt det, mitt svenske vän. Jag förstår. Jag ska sätta en gång min enstaka gång. Kan jag inte få lov till att ta en paus? Du kan ta en paus. Efter att du har tvättat ihop fyra ränder på vägen. Men vill, vi får inte gjort med idag så vi får väl resa hem. Hurra! Ha det bra! Ha det bra! Du Mille, dere tilbake allerede. Også så fort. Hva I alle kloder det som har skjedd? Vel, det skjedde etter aldri så lite uheld. Vel, egentlig så ble det et rotete søl. I og Berntsen var ute hos en frue for å fikse et gjerde, så fikk han en telefon fra svenske bodde om at Mats-André hadde gått på kjerk med stripemaskinen. I og Berntsen feisa går I en fisen svart. Ja, riktig nok så feisa man veien. Det ikke poenget. Poenget at vi holdt på... Ja, det nok informasjon nå. Hei, Big Mr. Berntsen han snekker Big Mr. Berntsen. Ja, som men! Magnar, Jan Tore, Bjørn og Kjell. Marianne og Bjørge oppe på stell. Berntsen og gjengen gjør så godt de kan. Og hvis det går ille, så dukker det vannet på veien. Big Mr. Berntsen han dritings. Big Mr. Berntsen, ja, som